god posisjon for én, for to, for tre. For fire er det ikke en som er blitt gjest av Magnus. Der er du god, og det får en til! Ja, men skulle topplane, kan faktisk hende at Nake blir fanget ut. Jeg tror ikke han kommer til å bli, for det er en kjempeburst. Burst.